jag var färdig med yoga och här är frukost min. Knäckebröd, Philadelphia och agurk och piensmör och en skyr. Ser väldigt trist ut, men det är nu helt grejt. Sån, färdig med allt av morgonställe. På lördagen så köpte jag tørrshampoo fra Batiste. Og det er noe jeg tenker på kjempelenge å kjøpe, fordi at jeg vasker jo ikke håret hver dag, for det sliter så sykt på håret, og det tar lang tid, og hater det. Så da tenkte jeg, da kan jeg liksom ikke kjøpe meg tørrshampoo, for det er jo det er så mange som sier at det er så bra. Og da prøvde jeg det i går for første gang. Og foreløpig jeg kjempefornøyd. Jeg dusjet i går, ikke håret da, og så tok jeg i etterpå, og håret mitt er jo, altså jeg sto opp nå, tok det i en hestehale fordi jeg skulle ut og yoga og sminke meg og sånn, og nå tok jeg det ned, ordnet litt, ferdig. Så, digg. Nå skal jeg på forelesning først, og så skal jeg møte hun Miriam, for vi skal skrive bacheloroppgaven i lag. Og så skal vi møte veilederen vår, eller hun vi er ganske sikker på å bli veilederen vår. Så, exciting times! Sånn, jeg er hjemme, og jeg er kjempe glad fordi at jeg og hun Miriam, som sagt, vi skal skrive bacheloroppgaven i lag, og vi har hatt veiledningsteamet med hun som skal være veilederen vår. Og det kunne jo seriøst ikke ha gått bedre på den timen. Vi har funnet ut alt, eller vi har funnet ut hva vi skal skrive om, problemstilling. Så bitene begynner å falle på plass nå. Endelig. Jeg føler jeg har gått så lenge og vært stresset fordi at jeg ikke finner ut hva jeg skal skrive om. Og nå er det i gang. Det er veldig, veldig deilig. Jeg sa jo i sommer da jeg drev og vlogget at jeg hadde sluttet å drikke kaffe. Vel, jeg drakk nesten ikke kaffe hjemme i Bodø. Mens jeg kom hit så begynte jeg å drikke sånn en kopp om dagen, og det gikk greit. Og nå skal jeg faktisk lage kopp nummer to med kaffe. Så jeg vet ikke hva som skjedde der, men et lite avbrekk. Men nå har jeg begynt å variere litt mer, for nå har jeg kanskje melk i kaffen noen ganger, og ja, det var det jeg varierer. Men før drakk jeg i hvert fall bare svart kaffe, men nå har jeg litt sånn forskjellig, og drikk mye mer te enn jeg gjorde før. Jeg tenkte å vise dere hvordan kaffekapsler vi bruker for tida. Akkurat nå har vi har Dolce Gusto, det, som dere vet. Akkurat nå har vi Americano House Blend, den røde. Jeg synes den er kjempegod, den er ikke veldig sterk. Jeg tror faktisk den er svakere enn den vi bruker, men jeg synes den er veldig god. Så jeg må lage meg en til kaffe. Den forelesningen vi hadde i dag, det var forskningsstatistikk. Ja, det høres like rævkjedelig ut som det er. Og da hadde vi tre timer. Litt over tre timer. 3,5 timer faktisk. Så jeg måtte ta og kjøpe meg en kaffe på skolen. Og nå er jeg kjempetrøtt. Så jeg håper det hjelper meg litt koffein. Jeg leser Midnattsrosen av... hun har litt vanskelig navn, så jeg husker ikke hva hun heter, men Midnattsrosen var en bok jeg fikk som mormor i sommer da jeg var på besøk der. Den er kjempespennende. Jeg lurer litt på om jeg skal lage enten et innlegg eller en video om bøker jeg har lest hittil i år, og kanskje gi de terningkast eller si hva jeg mener om det. Forhåpentligvis er det noen av leserne mine, eller seerne, folkene som leser bøker. Det burde dere gjøre i hvert fall. Det synes jeg er
bra kvalitet i personlig stilet bøker. Nå har jeg redigert videoen fra i går. Det var litt rart å redigere sånn vloggen. Hva var det jeg skulle gjøre her? Jeg skulle ikke i boken. Ah, hvis jeg klarer å sette meg. Jeg så støl. Jeg klarer så vidt å røde. Ja, så nå har jeg redigert den. Ja. Jeg hørte en lyd. Hvis jeg blir drept nå, så har vi det på film. Det var ingen. I dag er det jeg som skal lage middag. Og det er fiskegrateng på menyen. De hadde sånn 5 for 100 eller noe sånt på Coop i forrige uka, tror jeg. Så vi har nok fiskegrateng. Det jeg tenkte var til, vi har alltid, vi har alltid enten stekt søtpoteten i stekpanna eller bakt den i ovnen, men jeg tror faktisk aldri jeg har kokt søtpoteten, tror jeg ikke. Så i dag tenkte jeg å prøve meg på det, og så koke gulrøtter i lammet, og så lage en salat av kål, agurk og søt paprika. Og det et tips hvis du lei av grønn salat, hjertesalat, eller uansett, så har du kål, eller så har du rucola, eller spinat. Det er så mye som er bedre enn vanlig salat, så ja, det er det som er til middag i dag. Vi har litt skyr. De har tilbud, eller de hadde i hvert fall tilbud på Coop Ops. Masse skyr. Så har vi noen her oppe som går ut i dag og sånt, så vi får fordelt det, men det er veldig greit. Det var veldig, veldig billig. 6,50 eller 7 kroner noe sånt for en. Og det koster normalt 15 kroner, tror jeg. Jeg har siden jeg begynte å lage videoer, så gått liksom innom en gang iblant, før var det kanskje en gang i uka, gå inn på YouTube-kanalen min og se om jeg har fått noen flere subscribers. For det der er færrest subscribers, og ja, de færreste jeg kjenner i hvert fall har en YouTube-bruker da, som de faktisk bruker. Så det har egentlig ikke vært noe sånn her big deal. Men i rett før jeg for til Bodø i juni, så fikk jeg 9, og ble jo helt sånn, what? Plutselig kom det så mange, før så var det bare sånn 4. 9 er jo ikke så mange, men for meg synes jeg synes det er mange. Og så rett før jeg for til Bodø, så fikk jeg 10, og bare, yes! Whoop. Mens da jeg var kommet hjem fra Bodø, så sjekket jeg det. Nå i august, altså. Da hadde jeg bare 9 igjen. Men nå har jeg fått 15. I dag så jeg at jeg hadde fått 15. Og det er som bare den siste uka så har jeg fått 2 nye, og det er ganske raskt i forhold til hva det har vært før. Så jeg blir jo kjempeglad. Så takk til alle som subscriber. Ja. Nå har jeg laget kveldsmat, skråstrekk, kveldsdessert-ting. Det her er skyr med varme bringebær og jordbær. Og apple med kanel. Og en halvbær. Mens vi skal se på Masterchef. Oh yeah! Jeg har laget det er vel ikke mer enn det å si. Nå sier vi god natt.